De søkte mot det nye med eksperimenter på lerret, papir og treplater. De brukte olje og limfarver, tempera og pastell. Kalle drev det så langt at han tok våte akvareller og satte seg på dem. For også tilfeldighetene kunne han håpe på. Alle bodde i Madame Reifs pensjonat, og bildet Malerskolens atelier ble malt i bryggerhuset. En rød takstein holder døren oppe. Luften og lyset er kaldt. Dette med takstein og Kalle Løken er et spesielt tema. Som realist malte han hva han så, og fra atelieret i Vika bød utsikten ham endeløse rekker med tak. Mange av hans tidligste malerier viser nettopp dette, og som folk lo. Ikke bare hadde bildene hans mange tak, det var også for enkelte for mange tak. Mange tak. Utenfor utstillingsvinduet hos Blomqvist skal hånlatteren ha runget mange tak, mange tak. Bildet av Malerskolens atelier er et gjennombrudd i norsk kunst. Kalle Løken er kanskje den maleren som flest ganger besøkte Modum. Han var god venn med Henrik Dedichen, som var doktor Dedichens eldste sønn, og alltid like hjertelig velkommen til dem. Gjennom de mange bevarte memoarene kan vi se gjenskinnet av ungdommelig dansemoro, hjemmelagde skuespill og et kreativt miljø på Modum i denne tiden.